Egil Laddersupport. Ja, hei, det Bjarte Kjørstheim fra P3 som ringer. Jesus age Christ, jobber du i TV eller radio? Ja, det NRK P3, det radio. Ai, P3, ja. Du, jeg må sette deg på vent, for jeg har programleder for et av Norges viktigste debattprogrammer, Viggo Johansen fra NRK 1 på andre linje her, så du får bare smøre inn ræva di med tålmodighet, Bjarne. Ja, ok. Men du, det bare et kort spørsmål jeg har. Fy faen, altså, Bjarne Kjøstfjes, eat my pie holes and swallow. Hva tror du hverdagen min består i, Kjøstheim? Arbeidsdagen min stort sett preget av hendelser av den korte sorten. All right? Altså, jeg finner ikke dokumentene mine. Jeg har glemt passordet mitt. Systemet henger. Caps lock har hengt seg opp. Altså, selv om spørsmålet kort, Kjøstheim, så kan det hende at svaret langt og intrikat, ikke sant? Tygg litt på den, Bjarne. Ok, jeg skjønner. Men bare ta den telefonen med Viggo, så kan jeg vente, jeg. Fuck! Altså, når ble du herre over meg, ja? Altså, jeg gjør ting i mitt tempo og i min rekkefølge. Ikke kommander meg, Kjøstrunk. Ikke snakk nedlatende til meg, for da skal jeg blant annet sørge for at du ikke får de siste Microsoft Office-oppdateringene, og da ler du ikke, og det skal jeg love deg. Ok, jeg beklager så mye, kjære viktige datasupport Egil. Den sarkasmen der kan du styre så jævlig langt unna, for det ikke funny. Det mulig enkelt å synes at noen av de greiene du gjør i det radioprogrammet ditt funny, men jeg vet at ironi og sarkasmen på vei ut. Det vet jeg, for jeg følger faktisk ganske mye med på humor. Har du sett Little Britain? Ja. Du har sett Little Britain, ikke sant? Ja. Det humor, ikke sant? Der har de bare sånne svære kostymer som ser ut som sånne digre, feite damer, og så bare, I'm the only gay in the village, sier han ene, og så bare, computer says no, og bare, yeah, no. Det typisk bra humor, ikke sant? For du kjenner deg, liksom. Selv om du ikke kjenner deg, da, hvis du skjønner. Ja, det gøy det. Men har du fortsatt Viggo på tråden, eller? Ja, jeg har fortsatt Viggo Johansen fra NRK 1 på trådene, og jeg bestemmer når jeg skal snakke med Viggo, ikke du. Jeg vil bare fortelle deg en liten ting, Kjøstheim. Det at en god kompis av meg, som heter Thor Simonsen, vi kaller han bare Kukken Thor etter Kokken Thor med Delillos, men med en twist. Men Thor da, er så utrolig mye morsommere enn deg, og hele det radioprogrammet ditt. Hvorfor er han hvitevareansvarlig på Smartklubb? Det fatter i hvert fall ikke jeg, ass. Han bare, well, I'm all bitch, get over it. Hamina, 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 hamina. Og så er han bare dritflink på dialekter, ass. Det er han som burde jobbe i Peter, ikke du, Kjøstheim. Ja, han får søke da, vet du. Da skal jeg love deg at han skal. Jeg skal lite oppfordre han til å søke. Det skal jeg jagge meg, ass. For en skala fra 1 til 10, der 10 er major system malfunction, og 1 er mikroskopisk fittefjertproblem. Hvor stort synes du dataproblemet ditt er? Ja, 2 kanskje. Jeg har jo bare glemt passordet mitt. Jeg skal bare peppe med Viggo, ja, så kommer jeg opp en tur. Skal du ut i helgen, eller, Kjøstheim? Vi kan ta den når jeg kommer opp. Drikker du kaffe, du? Svart kaffe? Nei, ja, men ikke, du trenger ikke komme opp. Jeg kommer opp, ja. Nei, det er ikke nødvendig det. Jeg kommer opp, ja. Har det...